Den 26. juni 1991. Vår nye konge og hans familie ankommer Stavanger. Det er tredje konge byen tar imot siden etableringen av det norske kongehuset i 1905. Befolkningen i Stavanger er spent. Hvordan vil dette første møte være? Det var helt enestående, var det ikke det? Jeg synes det var artig. Jeg kan ikke forstå at noen kan ha noe å utsette på hva de står for, og hva de setter til. De gjør en enestående jobb, og bare være glad for at vi har dem. Hva synes du om den norske kongen og dronningen? Jeg synes de er fine. Hvorfor det? Jo, de har... vet ikke, sånn som det inntrykket vi får, så stråler de ut, men de virker naturlige, koselige. Mm. Jeg synes kongen er bra. Kongehuset og kongen og alt er bra. Hvorfor synes du han er så bra? Jeg synes det er noen som representerer landet vårt, og de gjør det på en stilig, elegant måte. Så, og når de gjør det, så bør vi ha dem. Så jeg er veldig glad i det norske kongehuset. Hvorfor er du glad i det? Det er trygghet på en måte, kanskje. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Kanskje trygghet, ja. Hvordan vil du beskrive den norske kongen og dronningen? Sympatiske mennesker som bryr seg om folket sitt. Stavanger er pyntet til fest. Det er en forventningsfull dag. Overalt venter folk i spenning. De fleste har holdt på plassene sine i over en time. Kongen og følger han skal komme klokken 6. Ja, vi hadde jo ikke i vår villeste fantasi trodd at det kom så masse mennesker. Vi prøvde på alle mulige vis å få gitt beskjed til hele befolkningen i Stavanger og distriktet at de var hjertelig velkommen til sentrum. Og vi satte jo opp en annonse i avisen hvor ruten skulle gå. Og det var flere som sa at munder kommer folk til byen. Og når da folkene kom, så var det bare fantastisk. Det var helt utrolig. Og jeg tok meg en tur nedover byen og skulle til domkirken, var litt tidlig ute. Og så det menneskehavet i Vågen og på torvet. Det var bare supert. Når vi skal møte kongen klokka 6, så var du litt nervøs da? Ja. Barnet var der nede. Ikke hjemme. Øvde dere mye før dere traff kongen? Jeg øvde litt. Over 1000 båter møter kongeskipet ytterst i byfjorden. En så stor lystbåtflåte som dette har ikke kongen og følger hans sett før de kommer til Stavanger. Store og små båter er fullt opp av nysgjerrige, skulystne rogalendinger. Gamle Riskafjord får nesten slagside. Det er en uforglemmelig og ikke helt ufarlig opplevelse for de minste båtene. Kongeskipet ankommer ankringsstedet ved Tjuvholmen og heiser flaggene. Kongefamilien har hatt et hardt løp. De kommer direkte fra et tettpakket program i Nordfylket. Nå er det Stavangers tur. Sist gang daværende kronprins Harald besøkte Stavanger var under byjubileet i 1975.
Spenningen er stor til den joviale kongen og dronningen igjen skal besøke Stavangers befolkning. Bare noen sekunder for sent befinner de kongelige seg i sjaluppen som skal bringe dem inn til gjestehavnen i Vågen. Inne på land venter 30 000 forventningsfulle mennesker. Men jeg hadde fått beskjed av havnesjefen at jeg skulle stå i umiddelbar nærhet. Jeg skulle ta bildet av han og kongen når de kom i land. Og jeg tog jo veldig bra bilder og viste seg i eftertid av de som var møtt frem, havnekapteinen. Han gikk og svinset rundt omkring der og så at alt var tilrettelagt. Endelig er det blomsterpikenes tur. Dronning Sonja og prinsesse Martha Louise får hver sin bukett. Så bærer det oppover langgangen til møte med folket og vertene. Ordfører Tore Nordtun, fylkesmann Kristin Lønningdal, fylkesordfører Arne Rettedal, biskop Bjørn Bue, viseadmiral Bjørnar Kripsgård og politimester Anstein Klev. Så kan publikum slippe jubelen løs. Kongefølget passerer på vei opp til domkirken. Når jeg hadde gitt blomsten, så trodde jeg at jeg ikke neide. Men så hadde jeg filmet det, og da gjorde jeg det litt. Du var litt nervøs, du også, altså? Ja. Hva husker du best, Anne Siri? Rett før, når jeg var veldig nervøs, og etterpå så glad jeg var. Hvorfor var du glad? For at jeg hadde gått bra, jeg ikke hadde falt eller host eller hikket. Du var litt nervøs for det på forhånd? Ja. Det er naturlig å invitere kirkens overhode og høye beskytter til domkirken i Stavanger. Den nesten 900 år gamle kirken er et av byens eldste samlingssymboler. I domkirkedøren blir kongefølget møtt av fungerende domprost Trond Hardeng. Jeg husker hvor høytidlig det var inne i domkirken, for det var en fantastisk opplevelse å sitte der i domkirken og se. Jeg hadde veldig god utsikt til dronningparet. Hva var det som var så fantastisk? Ja, det var talen til Bue, og det var da kor
kor og orkester som spilte der inne i den gamle domkirken. Det var liksom, det viste historien til Stavanger, og det var en mektig opplevelse. Kongeparet spaserer gjennom byparken på vei til Kiellandshagen. Ved Kongsgård skole hilser de på alle fra Krigsinvalideforeningen, bortsett fra Sigurd Tangva. Vaktsjefen for sikkerhetsstyrkene, han kom bort til meg, han så på meg. Jeg hadde den Krigsdagen medaljen på meg, men det var ikke nok. Så sa han, du har ikke pressekort, der kom han. Så overleverte han meg da til den lokale polititjenestemannen der som førte meg videre. Og denne episoden der han vakte jo pinlig oppmerksomhet fra mine kollegaer. Så de kom med en rekke fyr opp. Jeg kan ikke skjule det, og jeg var... Så var det en pressefotograf også som klarte å ta deg akkurat i det du ble arrestert? Stemmer det, og han stod på Atlantik-siden, og der han tok meg tvers over Breiavatnet. Men han visste ikke det at hva som skjedde der borte. Og så fikk jeg et brev fra Rogaland Avis, fra kontorsjefen der, som viste det var sønnen hans hadde fotografert. Og så stod der det at Stavanger politiet hadde gjort et godt kupp. Fylkesmann. Fylkesordfører. Ordfører. Kjære alle sammen. Jeg vil først få rette en hjertelig takk til dem, herr ordfører, for den endelige velkomsthilsen og for dem for deres varme og meg dypt bevegte ord om min far, kong Olav. Jeg vil også takke alle dere som er samlet her og som gjør denne seremoni til en høytidsstund for min familie og meg selv. Norges sørvestlige landskap var blant de første deler av vårt land hvor det skjedde bosetning. Det er mange funn som vitner om at folkets røtter er dype i Rogalands jord. Dere rogalendinger var de som lengst kjempet imot da landet ble samlet i slaget ved Hapelfjord. Det kan tyde på at viljen til å klare seg selv alltid har vært stor her hos dere. Viljen til å klare seg selv, utferdstrang og åpenhet mot omverden er egenskaper som gjennom tiden stadig er satt på prøve. Det er dramatikk og spennvidde i Stavangers historie. En veksling mellom krise og vekst, fra sild og seil til hermetikk og olje. Jeg har det bestemte inntrykk at dagens Stavanger er preget av stor aktivitet og tiltakslyst. Byen er sentrum i et av våre fremste jordbruks- og industrifylker. Det var her oljealderen ble til. Den som har gjort Norge til et av verdens rikeste land. Sist, men ikke minst, her er en arbeidsom og tiltakslysten befolkning det står respekt av. Vi er nå samlet nettopp her for å markere at denne gaten skal skifte navn. Jeg vil rette en varm takk til Stavanger kommune for at byen vil hedre min far ved å gi denne gaten hans navn. Kong Olav
var ofte på besøk i denne byen, og jeg vet at han alltid følte seg velkommen her. Han inviterte ved to anledninger gjestene statsoverhoder, henholdsvis dronningen av Storbritannia og Nederland, til å besøke Stavanger som en del av programmet ved statsbesøk. Min far fortalte med begeistring om den varme mottagelse som ble gjestene og han til del, blant annet når de spaserte nettopp i denne gaten til og fra havnen. Det er med glede og dyp ærbødighet overfor min fars minne at jeg herved vil avduke skiltet som gir gaten navnet Kong Olav den femtes gate. Så er det kongefølges tur til å prøve gaten. Olav den femtes gate ligger som nærmeste nabo til Håkon den femtes gate og Kongsveien. Det er deler av den tidligere jernbaneveien og museumsgaten som har fått vår kjære avdøde konges navn. Janne Merete Bore avduker en forbrenningsovn som gave fra lærlingene på Kværner Rosenberg. Besøket på gamle Rosenberg er kongeparets eneste bedriftsbesøk i Rogaland. Kongefamilien får se Snorre, verdens største strekkstagplattform. Kongefølget ankommer Ledål. Inne i kongeboligen venter Rogalandsmiddag og 90 gjester. Kommunens gave til kongefamilien er restaurering av kongeboligen. Etter middagen får kongeparet med seg siste del av en konsert i Stavanger konserthus. Imens forbereder Stavanger seg til å ta farvel.
kongelige trekker seg tilbake etter en begivenhetsrik dag. Stavangers befolkning vinker farvel. Siste hyllest før kongeskipet drar videre er fyrverkeri fra Rosenberg.